I dag er vi hos Isopartner for å snakke om Glavas lange historie med å skape kvalitetsisolering og vårt spennende partnerskap med Isopartner. Glava ble stiftet i 1935 og er i dag en del av Saint-Gobain-konsernet. Våre produkter inneholder i dag opp til 80% resirkulert glass. Glavas samfunnsoppdrag er å redusere energiforbruk i alle typer bygg. I 1959 gjennomførte Glava et stunt hvor vi transporterte en isblokk på 3 tonn fra polarsirkelen til ekvator ved hjelp av glassull fra Glava. Det tok 27 døgn, og til tross for varmerekord i Sahara med pluss 50, smeltet isblokken bare 10%. Dermed ble det bevist at Glava-isolasjon holder selv under de mest ekstreme forhold. Gjennom vårt partnerskap med Isopartner, Norges ledende leverandør av teknisk isolasjon, øker vi tilgjengeligheten og leveringsdyktigheten av våre produkter til kunder over hele Norge. Jeg vil også anbefale at du laster ned vår app, så du vil få den riktige løsningen for din kunde. Besøk våre hjemmesider for mer informasjon.